Her, Jostein. Jostein! Ikke fly ut, Jostein. Jostein! Jeg ser deg. Kom hit! Jeg kommer. Kom hit! Jeg kommer, det tar bare litt tid. Umiddelbart! Kom da! Her er jeg. Jostein! Jeg kommer til deg nå. Fuck. Nå! Her er jeg. Nei! Nei, faen. Nei, nei, nei! Bli! Stå stille! Nå skal du skyte han der!